egentlig prate litt her, fordi nå vi på Dokka. Nå vi på velkjente Dokka. Og her står bilen min. Men det er noe som har skjedd, skjønner du, fordi når vi... Du har sikkert sett det, fordi Ruben filmet det, tror jeg, når det skjedde. Men turboen min, den havarerte den. Turboen min gikk til helvete bort på parkingplassen her, når jeg bare skulle spinne et par runder, så... Det var jo trivelig, da. Bare se på det klippet I slow-mo en gang til. Lise, sa jeg. Da kommer vi ikke hjemme før klokka ett. Støkk på Dokka, fordi vi fant ut at nei, vi kan ikke kjøre den Skyline hjemme. Så vi må prøve å finne et taug, men det jo ingen her som selger tau. Så vi støkk. Det en lang tur hjemme bak en Corolla nå. Det hengt tauget der. Går I 40 da, om vi kan da. Det var litt faen da at det skulle havarere, men altså... Bilen går enda, altså motoren går pent. Men det bare at forhåpentlig... Det liksom exosdelen av turbohjulet, eller turbospolen da, som bare ut av potta. Du kan for så vidt se den I slow-mo en gang til her nå. Det ser jo ikke bra ut da, men bilen går, jeg kan kjøre den, men det bare at det lekker en del olje, så, og vi har sånn 4 liter olje, men det er ikke akkurat nok når det går så mye olje som det gjør, så... En liten endring I planene, det ble bestilt ny turbo med en gang faktisk, en original GT 2854 tror jeg det heter. Så her står da Henrik og beundrer vraket mitt. Nei, det stygt å kalle det vrak da, men... Det ble I hvert fall bestilt ny turbo, den skal bli sendt på mandagen. Oppdatering på felgene som bestilt da, faktisk. Jeg fikk beskjed om at datoen har blitt endret til 11. mai. Så, og det fra 5. juni til 11. mai, det ganske stor forskjell. Så det betyr at I løpet av slutten av mai så får jeg nye felger. Og det betyr også at da blir det hvite felger på bilen. Jeg har fortsatt ikke sagt hvilken type felger det Eneste at den kommer fra Japan da, kan jeg på en måte si, tror jeg. Vi fikk med brått personlig mekaniker her, da skal vi ned åt beiste og se hvordan det ser ut I der. Åh, det kommer snart alle I der nå. Ok, her har vi, altså for dem som ikke vet det, så det der liksom, luft, det der exosen delen på, og inn der så skal det sitte et hjul, og inn der, hold kjeften! Så ser du inn der, så ser du den turbinen som sitter inne der, sånn skal det se ut på begge sider. Og hvis vi går over på andre siden, flytt nævaen min. Så det absolutt nada og ingenting. Borte for godt. Så hva konklusjonen, Mr. BMW? Kjempegøy! Nå ble det tomt ned her. Der skal turboen sitte inn på der, og så går det et vannrør der. Og så går andre vannrøret... Skal vi se... Der, og så går det olje der, og olje ja, en annen stand, og så skal turboen sitte her, og den ligger der! Her turboen, på den siden her, så har vi kompressorhjulet, som helt intakt og fint, litt slakk. På andre siden, så knakk det tvers av. Hvis du ser den blanke delen inne der, det akslingen der den sitter fast, den knakk tvers av der. Så den borte. Garbage, ny kommer snart. Ja, da får vi bare kalle det en dag godt da. Nå har jeg fått levert hjemme til Lasse, og alt står bare som det gjør. Så får vi bare ta ting litt som det kommer nå, og bare få montert det på og gjort alt I orden. Jeg vil atter en gang bare takke alle sammen som følger på videoene mine. Takk for alle sammen som følger med på alt jeg driver med, alt det tullet jeg gjør. Og jeg vil egentlig si at det var på en måte litt positivt det utfallet I dag, uansett selv om turboen har varert det. Fordi da på en måte vet jeg at det blir nytt, og jeg jo selvsagt glad for alt som blir nytt, selv om det koster litt penger. Men heldigvis så fikk jeg en jævla god pris av de på Badass Parts. Så jeg tror jeg kom ganske bra ut av det, for den som ikke prater alldeles tullete hugo. Men vi snakker neste gang. Tipper neste video blir cirka tirsdag, onsdag, tenker jeg. Så ses vi da. Bare en liten forespørsel på slutten her. Hvor
kommenter under hvor fant du videoen her, eller hvor fant du kanalen min. Kommenter, lik videoen gjerne hvis du likte videoen, og abonner på kanalen.